Hvis ikke vi hadde sånn tilknyttet alarm, så hva kan man si? Det kunne ha gått skikkelig galt. Vi kunne ha jo mistet hele hus. Jeg husker det veldig godt. Det var 1. mai. Vi hadde fri fra jobb og skole og alt mulig. Vi bestemte oss å gå på familiedag her på øya. Det var sånn familiearrangement. Sønnen min hadde lyst til å på en måte leke litt på e-board litt en stund når han kom tilbake. Så vi legger det til lading, og så dro vi. Ja, det var koselig 2 timer kanskje. Så fikk jeg en telefon. Det er en sensor hos deg som lukter røyk. Så fikk jeg en telefon til. Og der sa de at alle røyksensorer hadde gått. Gikk fra på en måte kos til seriøs, nå må jeg hjem så fort som mulig. Familien måtte bare stå, jeg løp til bilen, hoppet inn og så kjørt hjem. Hjertet begynte å dunke, jeg må si det. Naboen min, han kom løpende med en pulverapparat. Så fra døren kunne jeg se, det var e-boarden som hadde tent. Det var flamme. Men det var egentlig alt man kunne si gjennom røyken. Så jeg tok frem apparat, og så ja, sluknet brann relativt kjapp. En kort tid etterpå kom brannvesen, Securitas, politi, ambulans. Brannvesen var veldig bekymret om det var noe inne i huset. Ja, datteren min har 2 marsvin, som hun er veldig glad i. Jeg tenkte at de kommer aldri til å overleve det. Men røyksensor hadde gått ganske kjapp. Verisjo hadde ringt til meg veldig fort etterpå. Det var en sånn brandmann som jeg kunne se at han sjekket på dem gjennom vinduet fra innkjørselen. Og så han sto opp, og så han gjør sånn 2. Så jeg visste at han mente 2 marsvin. Jeg sa ja, og så han... Så det var... takk! Sentralen, de som monitorerer alarm fra forskjellige hus og sånn, de gjorde en bra jobb. De fikk kontakt i meg ganske kjapp. Jeg fikk veldig klar informasjon, og veldig tidlig visste at det var alvorlig. Anbefaler Verisjø 100%.